Ja, det er altså en sending fra Happy Radio. Vi har noen små problemer her, så vi beklager det, men jeg håper å få fikse det snart. Vi beklager disse problemene vi har her, men det vi nå skal forsøke å spille, hvis alt går vel her, det er Sheila og Be Devotion Spacer. Får vi se. Jeg håper det skal gå bra nå. Det var altså Sheila and the Be Devotion Spacer. Og hvis mikseren og platespilleren ville, så skal vi nå spille ABBA, The Winner Takes It All. Vi har noen problemer her, men håper at vi har fått fikset det. Thank you.
I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's the destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be strong there. But I was a fool, laying by the rules. The gods make wrong with dice, their minds as cold as ice, and someone like I used to kiss you. Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. Det var ABBA, The Winner Takes It All. Vi lytter nå på vår kollega NRK, som akkurat nå har en fantastisk fin plate. Vi skal ha en liten samsending her. Ja, det var altså NRK. Og vi skal fortsette med Gary Numan. Cars. Ja, og alle våre lytter som ikke måtte like Gary Numan, vi kan bare anbefale å skru på hjulet NRK finnes på. Listen to you, it keeps me stable.
høre en låt med Lips Incorporated. Det var Rocket med Village People. Vi skal fortsette med... Nei, med Lips Incorporated selvfølgelig. Vi skal fortsette med Village People. Can't Stop the Music. Og det er akkurat det ingen kan gjøre i kveld. Ingen kan stanse musikken. NRK, de annonserte nettopp nå at de skulle spille en låt av en av tidens mest populære svisker. Så skru over der og lytt hva det er for noe rart. There's music in the way that we kiss. We can
det er ikke nødvendig å skru over. Jeg lyttet selv på NRK nå. Det var ikke så særlig bra. Hører du det, Kjell? Nobody can stop the music. Nobody can stop the music. Tell the sun to shine. Stop on fire. Hey!
Ja, vi vil gjerne be våre lyttere om å finne fram papir og blyant. Det blir snart bruk for det, papir og blyant. Zetten de disco op zijn kop. Living it up, oh yeah. En dat is logisch, hè, want de grote Tom Bell produceerde Living It Up voor zijn zingende neef Leroy Bell en vriend Casey James. Hun allereerste super smash uit Amerika. Living It Up. James, Living It Up, eller Friday Night. Kelly Marie skal nå spille Run To Me. Oh, I gave you all my love, baby. Don't stop. Oh, oh. Just look at your drumming. I'm on my knees, baby. Oh, oh. I'm
Yes, a very good evening. This is Classic Radio speaking. I'd like to send my best welcome to Norway to Jack and Simon. We hope that you're listening this morning, and hope to meet you tomorrow. It's Jimmy Lindsay, Where Is Your Love? For nær radio på 98,5 MHz. Så de som ikke har oss helt godt her på 100 MHz, lytt på 98,5 MHz. Kanskje vi kommer bedre inn der. Det vi nå skal spille, det heter The Members, The Sound of the Suburbus, eller noe i den retningen der. Og den sender vi som en hilsen til Radio Punk. Every now, day, Monday, morning, front and close, passion, all around.
Denne låten med Vaselina Bilopoggers skal vi høre Super Nature.